Hallo og velkommen til en ny video. I dag så har jeg med meg Brede, en god venn av meg, som skal få lov til å ri og sale opp Uriel helt alene. Jeg skal bare stå opp og se på, så skal vi se, om han klarer å få ut alt riktig. Du har jo vært med i stallen før da, og fått ritt og sånn. Jo, jeg tror ikke jeg har satt sånn sal på den før, så det kan bli gøy. Ja. Det går sikkert bra. Han er snill. Ja. Så det blir spennende. Det er litt gøy å se når ikke hestefolk skal gjøre ting som vi gjør til daglig. Som vi kanskje ikke tenker over er vanskelig, men for folk som ikke vet hvordan man gjør det, så er det jo sikkert det. Gruer du deg? Litt. Ja, det går fint. Ja. Nå skal vi gå og hente Uriel. Eller Brede skal gå og hente Uriel. Vet du hva som har sett på en grima? Jeg vet ikke hva en grima er, men jeg så det. Det er det hesten har på huet. Uten det bittet. Åja, sånn ting. Ja, sånn ting, ja. Ja. Dette blir spennende, folkens. Ja, nå må du hente den da. Helvete så mye kjører jeg. Jeg sa jo det. Du er litt frekk, eller? Nå skal du ta av dekkene. Det han har på seg. Da er det viktig at du tar opp alle stroppene på den før du trar av dekkene. Det er bare to bak, ikke sant? Ja, det er det. Ja. Det var veldig elegant. Hva skal jeg børste? Jeg skjønner hesten. Hele hesten. Hele hesten, ja. Han er veldig kilen på kroppen. Så hvis han driver og vandrer rundt og sånn, er det bare for at han er kilen. Du begynner helt øverst. Helt øverst. Nå treffer jeg øya da. Det er jo sånn. Det tror jeg han liker. Ta den sidelengs. Nå treffer jeg øya, ikke det? Neida, det går over øya. Var det ikke noe godt i dag, Uriel? Han er kilen, det er derfor han gjør det. Så under magen må du også ta, der han skal ha hjorten sin. Hjorten sin?
Ja, den under salen, den som strammer, vet du. Så det ikke er noe møkk der. Nå står det feil vei. Ja, det må stå sånn, og så inntil han. Det var ikke så ille. Nei. Skjønner du hvordan den funker? Jeg ser hvordan den skal funke, men jeg vet ikke helt hvem jeg vet ikke. Finner du ut av det? Ja, nå ser jeg noe her. Men jeg tror jeg satt litt feil på. Jeg er ikke bestått her da, men... Ja, den skal inn i der, ja. Ja, men det bare virker som den var så langt fremme den her. Det skal være sånn. Den må rette på den her. Ja, det går den her. Der, ja. Det blir rett. Ser det riktig ut, synes du? Skal jeg over salen, tror du ikke? Eller? Ja, men ser det riktig ut? Den er ferdig. Den er ferdig. Ja, den skal jeg over huden da. Nei! Se på andre siden. Nei, altså... Der, ja. Åja. Ja, det ser riktig ut. Og nå er det hodlaget. Må jeg ta den der da? Ja. Vi tar den først, kanskje? Ja. Så er den først. Ja. Han er klar, han skjønner du. We'll be right back.
Ja, vi må ri ut I dag, for det skal være ridtime inne og sånn, så da passer det litt dårlig at Brede skal ri. Så har han fått på seg jakka mi. Det svær. Det kjempestor. Det XXL, så den jo alt for svær til meg også. Så den veldig kjekk, da synes man godt I hvert fall. Så nå skal du stramme hjorten og sette deg på. Hjorten det han har under magen. Nei. Jeg føler meg så liten en jakka her. Hvordan tror du jeg føler meg en jakka? Nå må du liksom være 20 centimeter lavere enn deg, eller noe? Det tviler jeg på. Du svak? Der, ja. Sånn. Jeg bare hadde begynt å spurte, for det hadde vært litt... Det hadde vært morsomt da på film, da. Og været, det jo bare helt fantastisk I dag, som dere ser. Så, ja, litt kjipt at vi måtte være ute, men sånn det noen ganger. Skal ikke være ute så veldig lenge, det bare Brede som skal prøve seg litt. Så nå må du passe på at den ikke går ut. Ta på teppet. Dekken. Sånn, ja. Det var ikke så verst, det. Ja, det blir ikke sånn. Den, ja. Ok, Brede. Ja. Du fornøyd med dagen? Ja. Det... Har du lært noe nytt? Ja. Vil ja. Si det? Ja. Jeg bare glad jeg ikke gjorde det første dagen jeg var til Uril. Da... Ja. Da jeg litt mer redd. Da sto du 5 meter unna og ville ikke gå nærmere. Sånn. Ja. Neste gang kan jeg ta på riktig vei en gang. Det sikkert mye bedre. Og få på grima riktig, ja? Ja, det jo. Hva var vanskeligst da, grima eller hodelaget? Den I kjeften. Det hodelaget? Ja, hodelaget. Hodelaget var vanskeligst? Ja. Ja. Var det en utfordring for deg? Ja, det det om å pygge, man skal øve. Og hele tiden så skal jeg kjære det. Ja? Ja. Ikke verst.
Ja, da var vi ferdig for takk. Ok, tusen takk for at du så på videoen. Hvis du likte den, så gi gjerne en tommel opp. Og kommenter under hvis du vil se flere slike videoer, og kom gjerne med forslag til andre utfordringer jeg kan gi Brede eller andre av mine venner som ikke driver med hest. Så ja, tusen takk for at du så på. Ha det bra! Ha det.